Føler du at tankene dine noen ganger bare spinner og spinner rundt i hodet ditt, og du klarer ikke å stanse dem? Da er denne videoen til deg. Hei, jeg heter Anne Buran Øyen, og jeg driver Neste Nivå. Få inspirasjon og verktøy til å skape drømmelivet ditt. Det gjør du ved å abonnere på kanalen her, og klikke på bjellen så får du varsler hver gang jeg legger ut nye videoer. Så det var et tidspunkt i mitt liv da jeg var usikker på om jeg ønsket meg egne barn. Og jeg hadde så mye tankespinn rundt det. Jeg prøvde å finne ut av det oppi hodet mitt ved å tenke for og imot. Og hver gang jeg tenkte på det så ble jeg veldig, veldig stresset. Og så ble jeg redd for å gå glipp av noe, og jeg ble redd for å ta feil valg og velge det bort og angre senere på at jeg ikke hadde gjort det, og så videre og så videre. Og så hadde jeg en samtale på et tidspunkt med en coach. Og det er jo sånn at det er vanskelig å se hele bildet når vi står inne i ramma selv. Så jeg har lært meg over tid hvor kjempeviktig det er også å lene meg på andre coacher som kan se de tingene jeg ikke er i stand til å se hos meg selv. Og det tipset jeg fikk da, det var rett og slett at jeg ble gjort oppmerksom på at jeg hadde prøvd å ta dette valget nettopp i hodet mitt, og ikke i hjertet mitt, og ved hjelp av intuisjonen min. Og det hun minnet meg på var jo at hvis jeg prøvde å ta dette valget opp i hodet, med sånne for- og imot-lister, og tenke meg fram til løsningen, så ville det alltid føles som et mekanisk valg, i motsetning til et valg som jeg tar fra hjertet mitt, og som er veiledet av intuisjonen min. Så hva er de 3 tingene du kan gjøre for å bli kvitt tankespinn og få enda mer kontakt med intuisjonen din når du skal ta de store valgene i livet? Så det første er å stille et helt konkret spørsmål og lytte etter svar. Og dette var det jeg gjorde da jeg sto overfor det spørsmålet i livet mitt. Skal jeg ha barn? Skal jeg ikke ha barn? Som jo kan føles som et veldig nærmest dramatisk valg å skulle ta, for eller imot. Så jeg formulerte et helt klart spørsmål, og så gikk jeg ut i naturen, et sted hvor jeg følte meg veldig forbundet, og så stilte jeg det spørsmålet. Og i dagene som kom da, så var jeg bare rett og slett veldig åpen for de svarene som kom til meg. Og da svaret kom til meg, så kom det jo fordi jeg hadde åpnet meg opp for det. Jeg lyttet etter det, og etter den dagen så har jeg ikke vært i tvil et eneste sekund om den avgjørelsen jeg tok, om å ikke ha egne barn i mitt liv. Fordi valget ble tatt ut fra intuisjonen min, og ikke ut ifra tankene mine. Og det andre er å bruke meditasjoner aktivt i livet ditt. Fordi når du gjør det, så er det enda lettere for deg å gjøre den øvelsen med å lytte etter svarene fra deg selv. For det er det stedet hvor du gjennom meditasjonene så får du hjelp til å komme til det stedet i deg, der alle svar og alle løsninger bor. Det er fantastisk å ha en coach og mennesker rundt deg som støtter deg, men når det kommer til stykket, så er det ingen som har svarene i ditt liv annet enn deg, for det som er riktig for deg å gjøre. Så det viktigste stedet du kan lytte etter svarene i deg selv, det er jo i deg, og meditasjoner er en fantastisk måte å gjøre det på. Du skal straks få det 3. verktøyet, som er enda litt mer avansert. Men først så vil jeg gjerne gi deg 3 meditasjoner, som vil hjelpe deg med å komme mer til ro, sånn at du kan få mer kontakt med intuisjonen din, og ta de store valgene i livet med letthet og eleganse. Så disse meditasjonene, de er helt gratis. Alt du trenger å gjøre er å klikke på lenken i beskrivelsen under her, og registrere deg. Ok! Det 3. verktøyet, er du klar for det? Det er det jeg kaller å skrelle løken. Så hva mener jeg med det? Med det mener jeg at når du prøver å tenke deg frem til et eller annet svar, så kommer det jo gjerne opp noen sånne motargumenter. At ja, men jeg kan ikke sånn fordi sånn, eller jeg kan ikke fordi ditt, eller jeg kan ikke fordi datt. Og hver gang en eller annen sånn faktor eller et motargument dukker opp, så har jeg funnet at det er veldig verdifullt å stille meg selv dette spørsmålet. Ok, hvis det ikke var et problem, hva da? Hva ville svaret mitt vært da? Og da dukker det kanskje opp en annen motforestilling. Ok,
Hvis det ikke hadde vært et problem, hva hadde svaret mitt vært da? Og så skreller jeg ned løken til jeg virkelig kommer til sakens kjerne. Og det som kanskje et eller annet som ligger under der og lurer, og som kan ha vært grunnen til at jeg har vært redd da, for å ta det valget, eller ikke helt klart å komme i kontakt med det som det riktige svaret for meg. Så, still et konkret spørsmål, vær åpen for svaret, bruk meditasjoner aktivt for å hjelpe deg med å komme i kontakt med den delen av deg som sitter på alle svarene. Og når alle motargumentene kommer opp, så vær villig til å skrelle den løken så du virkelig kommer ned til kjernen av deg selv. Og det jo der alle svarene bor. Syns du det vanskelig noen ganger å ta valg i livet ditt? Og hva var det viktigste du lærte av disse prinsippene som du tar med deg videre? Skriv gjerne noen ord om det i kommentarfeltet under her. Det gleder jeg meg veldig til å lese om. Og hvis du likte denne videoen, så hjelp meg gjerne med å spre den til flere. Og det gjør du ved å gi meg en tommel opp, dele i kommentarfeltet og abonnere på kanalen. Og jeg har jo også enda flere videoer som du kan se på akkurat nå, og de ser du på siden der. Og hvis du syns den videoen her var verdifull, så... Og hvis du syns denne verdien... Nei, det mulig?